Ok, da det på tide med en ny episode av mitt Premier League Fantasy-lag her på kanalen. Og de siste rundene så har det vært veldig mye drama. Det har vært mye korona, det har vært mye utsetting av kamper. Så det har vært mye som har skjedd de siste rundene. Så i dag skal jeg gå gjennom runde 16, 17, 18, 19, 20 og 21 i Premier League. Og det har vært... Ja, det har vært litt problemer med laget mitt disse rundene her. Så, ja, vi... ja, sånn kort fortalt, helt elendig. Jeg skal også vise lagene som dere har sendt inn til meg. Hvis du vil at jeg skal vise ditt lag i neste episode, så send det meg på Instagram, helst den brukeren der. Og jeg skal også vise min nyeste Knudsen Kicker Liga. Og nå er det faktisk 100 og... Skal vi sjekke? 102 som har deltatt. Tusen takk, husk å delta du også. Der koden, så husk å join. Gjør det. Det også snart Afrika-mesterskapet, og da skal du da både Salah og Benrahma ut av laget mitt, dessverre. Så da må jeg finne to erstattere til dem. Ok, da starter vi på runde 16, og den startet faktisk bra. 8 poeng allerede fra Jansson. Men totalt så fikk jeg da 50 poeng. En veldig bra runde egentlig. 5 poeng under snittet, men samme av det, 50 poeng, det er bra. Og i runde 16 så var det mange, mange straffer. Jeg vet ikke om dere så noen kamper fra runde 16, men det var kanskje 7 eller 8 straffer, hvis jeg ikke husker helt feil. Så det var mange straffer. Og så er det veldig typisk, fordi i den runden her så skårte Gallagher 2 mål, og jeg tok han ut i runde 13 eller noe sånt, så det er typisk. Det er sånn alt når jeg bytter til en spiller, så gjør den det veldig bra etterpå. Skårer 2 mål, får 2 målgivende. Det er sånn, det er veldig typisk. Hva skjer? Og så, før runde 17, så tok jeg inn Aubameyang fra Arsenal. Tenkte at det kunne bli bra, men nei da. Så til runde 17, og den startet fryktelig, fryktelig, fryktelig dårlig. Det var helt forferdelig, men jeg gjorde en smart ting. Jeg satte triple captain på Salah før runde 17. Og det kanskje noe av det lureste jeg har gjort i år, så langt. Se her, 41 poeng. Fabianski, 11 poeng. Det er jo bra det. Men Llorente, minuspoeng. Van Dijk, 0. Veltman, 2. Bernardo, 1. Benrahma, 1. Fernandes, 0. Salah, 24. Long, 1. Aubameyang, 0. Og 2 til Antonio. Så Salah og Fabianski redda meg skikkelig. Men så hadde det ikke vært for Salah eller Fabianski, så kunne jeg ha vært den dårligste runden noensinne. Men folkens, den kommer snart. Så vent og se. Og så til runde 18. Og kort fortalt, dette den runden som de fleste kampene ble utsatt. Som du ser her. Så jeg tenkte at den runden her, den blåser i. Ikke bytte noen spillere, for det blir bare kaos. Så jeg tenkte bare, jeg bare blåser i hva som skjer i runde 18. Så totalt så fikk jeg da 6 poeng. Woo! Det er fantastisk, som du ser. Rett og slett fantastisk. Jeg tror vi går videre. Og så, før runde 19, tok jeg da 2 bytter. Så jeg tok ut Bernardo, inn med De Bruyne, ut med Vardy og inn med Dennis fra Watford. Tenkte at det her kan kanskje bli litt bedre. Og det ble det. 24 poeng. Fabianski 2 poeng, Jansson 1 poeng, Llorente 0, Van Dijk 0, Veltman 0, De Bruyne 7, Benrahma 7, Fernandes 2, Salah 0, Dennis 0 og Antonio med 5. Og så det runde 20, og den gikk mye bedre enn det jeg forventet. 39 poeng. Nå det bedre her. Du ser De Bruyne og Dennis og Benrahma gjorde en ganske bra jobb. Veldig bra. Og så 2 poeng over snittet. Herlig. Ikke det beste, men... Det har fått godt at det er noe.
Og så før runde 21 gjorde jeg ett bytte. Jeg tok ut Fernandes og tok inn Ødegaard fra Arsenal. For han har vært veldig god de siste rundene. Og så til runde 21, som enda ikke er ferdigspilt, men så langt 40 poeng. Fantastisk. Og dette her er da siste runden til Benrahma og Salah på ganske lenge, fordi de skal da til Afrikamesterskapet. Men de fikk i hvert fall godt med poeng i runde 21. Benrahma 6 poeng, og Salah med 14 poeng. Ellers så, ja, du kan se Antonio 7 poeng, og det er jo bra. Pluss at de nå møter Norwich til uka, så da kan Antonio godt få et mål til. Og så kan Fabianski holde nullen. Så blir det kanskje litt mer poeng å juble for. Og så kan Jansson score. Kanskje. Og så til runde 22 har jeg da gjort to bytter. Jeg tok ut Salah, inn med Shota, ut med Benrahma og inn med Son. Tenkte at det her bør kanskje bli litt bedre. Men du kan se så langt så er det litt mer problemer. Jeg tok også ut Shaw og bytte han med Bartley på benken, fordi du ser at Shaw er rød, og så er det kanskje bedre å bruke Bartley da, tenker jeg. Pluss at det er mange dobbeltkamper den neste runden, som du ser. Så da kan det kanskje bli litt mer poeng å juble for, håper jeg. Da skal vi se på lagene som dere har sendt inn til meg. Hvis du vil at jeg skal vise ditt lag i neste episode, så send til meg på Instagram, og helst den brukeren der, takk. Så gjør det. Vi starter med laget til Tobias, og han har Guaita, Diaz, James, Rudiger, Alexander Arnold, Son, Smith-Rowe, Jota, Antonio, Lukaku og Dennis. Veldig bra lag, farlig spisstrio. Det her er da laget hans fra runde 17, men ellers et veldig bra lag. Så er det laget til Marcus, og han har Smichel, Alexander Arnold, Diaz, James, Kofal, Salah, Smith-Rowe, Rafinha, Gallagher, Shota og Ronaldo. For et lag. Herlig. Dette er da laget hans fra runde 17. Bra midtbane. Både Salah og Shota og Gallagher og Smith-Rowe og Rafinha og Ronaldo på topp. Det er bra. Så er det laget til Trym, og han fikk faktisk 97 poeng i runde 18. Og det er den runde jeg fikk bare 6 poeng. Så... Hæ? Men han har Mendy, Rudiger, Thiago Silva, Cancelo, Alexander Arnold, Rafinha, Smith-Rowe, Jota, Bernardo, Jesus og Jimenez. Men kanskje burde jeg vurdere å hente inn Cancelo på laget mitt. Kanskje det? Vi får se. Og så er det laget til Jonas, og han har Ramsdale, James, Rudiger, Taylor, Cancelo, Salah, De Bruyne, Son, Foden, Dennis og Armstrong. Tre spillere fra City. Det er bra. Kult. Bra lag. Men da er det på tide å gå over til Knudsen Kicker Ligaen. Husk å delta du også. Der er koden, så gå inn på appen og join. Fordi nå er det faktisk 102 som har deltatt, så delta du også. På topp 5 har vi Lasse på førsteplass, vi har Truls på andre, Henrik på tredje, Martin på fjerde og Øyvind på femteplass. Veldig bra, og jeg er faktisk, ja, 56. plass. Ikke det beste, men det er mye bedre enn det jeg forventet, faktisk. Så jeg er faktisk rett under Lukas og Sondre, så litt mer poeng, så er jeg litt høyere opp. Så det var da denne episoden av mitt Premier League Fantasy-lag her på kanalen. Husk å delta i min nyeste liga, koden står der. Hvis du vil at jeg skal vise ditt lag i neste episode, så send det meg på Instagram, helse den brukeren der. Og så er det bare å like, kommentere og abonnere. Husk å følge meg på sosiale medier. Husk å sjekke ut mine forrige videoer, og så ses vi i neste video.